President, jeg likte veldig godt også den siste formuleringen til representanten Solhjell om våre nære alliansepartnere i EU i disse spørsmålene. Som jeg også nevnte tidligere, så føler jeg at ledelsen i EU, Mogherini og Timmermans, er enige med oss i at vi skal bruke de multilaterale mekanismene, altså FNs menneskerettighetsråd, men ikke minst så er både Europarådet og OSSE helt avgjørende her. Så er jeg også enig i det at Tyrkia er spesielt bekymringsfullt, men vi ser at menneskerettigheter og verdier som vi har kanskje tatt for gitt er under press, og ikke bare langt unna, men også i vår egen verdensdel. Tyrkia er et eksempel. Jeg skal til Polen i neste uke, og det å måtte ta opp menneskerettigheter og grunnleggende spørsmål også på en reise til Polen, det er faktisk noe nytt. Og vi har også en manglende konvergens i EU, for å si det veldig diplomatisk, president, rundt disse spørsmålene, som jeg vet bekymrer også EUs ledelse. Jeg er også enig i at det å ta et stort humanitært ansvar, og det å ta imot flyktninger, og det å måtte håndtere voldelig ekstremisme og over 30 terrorangrep, er ingen unnskyldning for ikke å forholde seg til menneskerettigheter og det som er sine internasjonale forpliktelser. Det som er viktig for meg likevel å understreke, er at ved å ha tatt imot 2,8 millioner flyktninger fra Syria, og stilt opp på en forbilledlig måte overfor disse, så har Tyrkia tatt et stort humanitært ansvar, og som representanten Skei Grande var inne på, de fortjener honnør for det. Og det er også forståelig når Tyrkia blir utsatt for voldelig ekstremisme og terror, at de må ta nødvendige skritt. Det er også slik at med et forsøk på militærkupp, så har de rett til å innføre unntakstilstand. Men det skal også skje innenfor rettsstatens rammer, og der har jo Venezia-kommisjonen påpekt også de bruddene. Vi vil fortsette fra regjeringens side å ta opp menneskerettigheter i nær dialog med ledelsen i Tyrkia. Vi vil ytterligere trappe opp støtten til ytringsfrihetsorganisasjoner, uavhengige medier i Tyrkia, og være til stede under også rettsoppgjør for å ivareta disses interesser.